Sånn, velkommen til nok en forelesning i IB101 Webomedia. Jeg tror jeg lovte at jeg ikke skulle prate om så mye mer data, men så oppdaget jeg at vi må nesten prate om hva den databasen som dere har fått utdelt egentlig er for noe rart. Så det skal vi gjøre i dag. Men å bare prate om database, det blir veldig kjedelig, så vi skal prate om en modul som heter DisplaySuit i tillegg. For det handler om hvordan nettstedet ser ut. Jeg regner med at de fleste av dere er mer opptatt av hvordan det ser ut enn det som ligger bak. Men uansett, dette er et IT-kurs, så vi skal faktisk lære om databaser. Og vi skal prøve å komme så langt at vi er enige om at den måten man lager databaser på er en god idé. Så først så skal jeg bare si noen få ord om databaser, så skal vi sitte og leke oss med det og se om vi klarer å komme frem til at databaser er en god idé. Så denne databasen vår, som dere fikk utdelt, det er i grunn bare en tom beholder, og så etter hvert som dere bruker Drupal, så fylles den opp med informasjon, eller egentlig data da, men det blir jo informasjon i det øyeblikket du begynner å organisere det. For å kunne klare å vedlikeholde det, så er det en del ting vi må kunne gjøre. Vi må kunne opprette data. Hvis ikke, så klarer vi ikke å lage ting. Vi må kunne lese det vi opprettet før. Og så må vi kunne oppdatere ting som vi har lagd, sånn at vi kan endre det. Og så må vi kunne slette det for å rydde opp. Og på engelsk så heter det der CRUD. Create, Read, Update, Delete. Så IT-folka som sitter her, det er for et par av dere, dere må vite om det. Alle databaser skal støtte det settet med operasjoner. Så vi har en beholder med datainformasjon som er strukturert på en fornuftig måte. Det neste poenget er hvor er de egentlig hen da? Altså når dere skriver i Word, så vet dere at det blir lagret i en fil som ligger på din datamaskin, eller eventuelt i Dropbox-folderen eller hva dere bruker, men det lagres som en fil. En sånn database er egentlig i grunn bare en samling filer. Det er ikke noe mer magi enn det, og det er faktisk sannheten, for en gang skyld så er det så enkelt. Det er en sett med filer, men som regel så ligger ikke de filene på din datamaskin. De ligger på en server fordi at nettsiden din ligger på en server. Altså det ligger på en datamaskin et annet sted, sånn så alle i hele verden kan få tilgang til det. Sånn som det fungerer, så snakker jo dere, når dere får opp nettsiden din, så er det nettleseren din som spør nettjeneren, vær så snill og vis meg en side. Og så sier Drupal, ja det skal jeg prøve å gjøre, men la meg spørre databasen for å hente inn det jeg skal vise. Så det er en nettjener hvor Drupal kjører, og en databasetjener hvor filene dine ligger. I det kurset her, og veldig, veldig ofte, så er det samme datamaskin. Så databasen din ligger på den maskinen som heter home.himmelde.no, og der ligger også hjemmesiden din. Men teknisk sett så kunne det vært en server til. Og hvis man har et nettsted som blir veldig populært, så er det faktisk nødvendig å skille de to tingene fra hverandre for at det skal gå fort nok. At du har en datamaskin som har ansvaret for å kjøre bare databasen. Det som ikke er så vanlig, det er å operere direkte mot filene uten å gå via databaseprogrammet. Du kan faktisk det, men da forsvinner litt av poenget fordi at du har ikke et standardisert grensesnitt for å gjøre operasjonene mot databasen. Kommer tilbake til det. Hvorfor trenger vi en database egentlig? Altså i Word så funker det veldig bra bare å lagre det til en fil. Og tanken er vel det at det vi driver å lage på nettet er litt mer dynamisk enn en Word-fil som vi lagrer en gang og bare legger den til sides. På en nettside så har du kanskje at det dukker opp kommentarer nå og da, og du har en besøksteller, og du har noen værdata, så du har dynamiske ting. Hadde nettsiden din faktisk vært bestått av fire sider,
som du aldri endret, ja, da er det ikke mye vits med en database. Da kunne dere satt dere ned og skrevet HTML for hånd og ferdig med det, og du hadde fått et system som gikk mye, mye raskere enn Drupal gjør. Så husk på det at de her databasene, de er der fordi at vi tror at ting endrer seg for å gjøre det lettere å vedlikeholde mye data. Så det vi gjør da, rent sånn datateknisk, er at vi lager en såkalt relasjonsdatabase. Og så deler vi all informasjonen vår opp i det vi kaller tabeller, som har relasjoner til hverandre. Og det her skal jeg vise etterpå. Det er som mål at vi skal klare å finne ut sammen. Men poenget er at du prøver å samle sammen data som hører sammen i en tabell. Da er det kanskje ingen overraskelse at det er en tabell som er for brukere. Det er en tabell som er for kommentarer. En tabell som er for nodene dine. En tabell for nodetypene, og så videre. Vi skal vise det der etterpå. Og de tabellene her, de flyter jo rundt. Men hvis vi skal ha relasjoner mellom de, altså sammenhenger mellom de, så må vi klare å fortelle hvilke som hører sammen, og det gjør vi med det vi kaller nøkler. Og nøkler er rett og slett bare en ID. Det forteller at denne linja her i den tabellen, den har ID 1. Og hvis jeg har lyst til å bruke den linja et annet sted, så sier jeg bare at jeg skal hente linje 1 fra den tabellen, og så kan jeg slå de to tingene sammen. Det funker veldig bra, og ja da, ganske så greit. Dette er en fryktelig gammel teknologi, men den holder vann, den fungerer. Så det er en relasjonsdatabase, så den vi kjører da, det er en relasjonsdatabase. Og programmet som dere har brukt, det er MySQL, altså MySQL, som er en av de mest brukte gratis databaseløsningene som finnes. Andre store er jo for eksempel Oracle sin, men den er da kommersiell, eller Microsoft sin MSSQL. Men hvis dere flytter igjen nettstida deres her fra høyskolen og til Domainershop eller noe annet, så vil dere oppdage at de også kjører MySQL, fordi at det er det vanligste programmet å bruke. Heldigvis så trenger ikke dere bry dere om det. Nå skal jeg bare fortelle at de ordene der finnes. Dere skal få slippe å skrive spørresetninger. Men det er da et språk for å prate med databasen. Det språket heter SQL. Q-en står for query, og L-en står for language. Så da har vi et spørrespråk, og S-en står for standardized, altså et standardisert spørrespråk. Rett og slett sånn, så uansett om du har MySQL, eller Oracle, eller MSSQL, så kan du bruke det samme språket for å spørre databasen. Hva slags informasjon har du? Kan jeg få lov til å slette de radene? Kan jeg få oppdatere de radene? Og så videre. Og det fungerer overraskende bra. De fire viktigste verba, det er, jeg kaller det verb, ja, for at det beskriver en handling. Det er select. Da velger du ut noe. Hvis du skal opprette noe, så setter du det jo inn, og det er det insert. Hvis du skal oppdatere noe, ja, ikke så veldig overraskende, så sier du update. Og til slutt, hvis du absolutt trenger å slette noe, så sier du delete. Så det betyr at det finnes flere valg, altså det, men det her er de fire viktigste verba, de fire viktigste typene av spørresetninger. Så hvis jeg sier delete, så må jeg fortelle hva jeg skal slette, ikke sant? Hvis jeg skal slette en rad i en tabell. Så du har en tabell med brukere, masse brukere nedover. Og så er det en av de brukerne oppfører seg med tulling, og du har lyst til å ha den vekk. Da må du fortelle hvem du skal slette. Og da må du altså ha noen betingelser på slettingen din, og da kommer de siste ordene der inn. At du sier from, for å fortelle hvilken tabell, for eksempel brukertabellen, og where, for å velge ut hvem. Så da sier du from users, where ID er lik
2, for eksempel, fordi at den brukeren som du ville slette var ID 2. Og du kan... Ja, dere går ikke rundt og husker det her, jeg tror ikke engang de her IT-studentene går rundt og husker det her hele tiden. Men poenget er at det går faktisk an da, og hvis man ser sånn kode, så går det an en idé om hva koden gjør. Da vet dere hva som foregår. Og dere ser at de fire verba der, de er ikke de samme som create, read, update og delete, men de er nesten de samme. Bruk noen andre ord. Vi kommer, i neste uke så skal vi bruke noe som heter views. Og noen få av dere har allerede begynt å leke med det. I det verktøyet så kan du få se de spørringene som blir lagd. Og et annet verktøy som jeg skal vise etterpå, så får du også sett spørringene. Så det går an å lære seg det her, uten å ta et databasekurs, eller uten å lese på netten, bare se hvordan det fungerer. Så leker oss litt med det. Hvis vi ser på Drupal sine databaser da, og det skal vi faktisk gjøre etterpå, så er det fryktelig mange tabeller. Hvis du hadde laget din egen løsning, ja, hvis du hadde vært i stand til det, så hadde du ikke laget så mange tabeller, men Drupal har valgt å gjøre det for å være fleksibel, sånn som du kan lett tilpasse det. Så vi skal se og kose oss med noen av de tabellene etterpå. Ja, for det tror jeg dere får til. Dere skjønner hvordan, da skjønner dere litt mer om hvordan ting er bygd opp. Hvis dere har lyst til å gjøre det samme som jeg gjør etterpå, så er det full tilgang til PHP MyAdmin. Det der er en lenke. Så hvis du tar opp forelesningen og klikker på den lenka, så kommer du til PHP MyAdmin, hvor dere kan se på deres egen database, sånn som jeg skal gjøre nå etterpå. I utgangspunktet så er den der, altså det der er et veldig kraftig verktøy. For eksempel så kan du slette alle tabellene i databasen din, som betyr at hjemmesiden din blir helt tom. Så du bør jo ikke kaste bort det der databasepassordet ditt til hvem som helst og gi dem tilgang for å... Gjør det litt mer sikkert, så er den der løsningen der beskyttet, sånn at den er bare tilgjengelig innenfor høyskolen sitt nettverk. Som betyr at hvis dere sitter hjemme et eller annet sted, så må dere enten bruke remote desktop eller VPN for å få brukt den løsningen. Eller så gjør dere bare når dere er på skolen. Jeg anbefaler ikke, altså, PHP MyAdmin er bare en nettløsning som dere egentlig kunne installert ved siden av Drupal. I HTML-mappa deres. Det hadde funket helt supert. Jeg vil helst at dere ikke gjør det, fordi at jeg vet at det er ingen av dere som husker å oppdatere programvaren. Så da om et halvt år så er det 50 sånne utdaterte PHP MyAdmin som står der og blir hacket i stykker. Så ikke gjør det hvis ikke du har tenkt å holde det ved like. Så views, det er tema for en av de viktigste temaene for neste uke. Og da skal vi, ja, det er rett og slett en grafisk spørrebygger. I stedet for å si select stjerne from users where id equal 1, så klikker og peker du. Og det er ganske så genialt. Jeg pleier av og til å bli litt entusiastisk, og så oppdager jeg at publikum ikke er helt med. Men vi får se neste uke da, om jeg klarer å få med publikum til å juble, og ja, i hvert fall se at det er nyttig da. Det går også an å si at dette er databaseprogrammering uten å kunne noe SQL, og det er nettopp det det er. Det som er fint er som sagt at du kan få opp koden, sånn at du ser hva den faktisk holder på med. Ikke bare er det tema for neste forelesning, det er også en av to tema for neste opplegg. Dere har kanskje merket at jeg ikke har lagt ut noe i dag morges, så vi har et sånn lite hvileskjær, men det kommer en neste uke som handler om views og rules. To viktige moduler. Men vi må nesten ta og snakke om databaser først. Før vi ser på Drupal sine databaser, så skal vi prøve å vise hvorfor det er lurt å dele det opp i tabeller. Og fordi at vi tar opp det her da, så kan jeg ikke bruke tavla, for jeg tar bare opp skjermen, så vi får se om det her funker. Hvis jeg tenker meg at jeg prøver å forestille at dere skulle lage en nettløsning, hvor det var forskjellige forfattere som skrev innhold. Nå skal vi gjøre det veldig enkelt, så alt er av samme type,
Alt artikler. Da må vi vite hvem som har skrevet det. Så den første... Ser dere det, eller? Ja, hvis ikke så klarer jeg helt sikkert å overtale den her til å gjøre det større. Den første artikkelen, den skrevet av Hans. Og han har en e-postadresse, for det greit å ha ved siden av, ikke sant? Når du har i foten der det står hvem som har skrevet det, så står det navnet, og så kan du sende en e-post til han for å klage. Og så har han skrevet en artikkel som heter test 1. Og den har innhold masse tekst da. Hei, dette er test 1. Ja. Og noe med, ja, kanskje vi skulle hatt med noe tagger da. Vi kan ta med noe tagger til slutt, vi liker jo å tagge det her. Så det her en test. Det handler om Molde kanskje, og selvfølgelig så er det bare tull. Dette er test 1. Jeg bor i Molde. Jeg kan ikke skrive så mye, for da forsvinner det ut av skjermen. Og så tror jeg faktisk at jeg har lyst til å ha med adressen til forfatterne mine, for det her er faktisk et nasjonalt nettsted, sånn som de her folka de holder til i forskjellige plasser. Så 6411 Molde. Greit, der har jeg en linje som beskriver først forfatteren, bare med navn da. Vi kan ta med sånn rundt, i tilfelle han har et dobbeltnavn. E-postadressen, postnummer og sted, og så tittelen, og så beskrivelsen, og så noen tagger til slutt. Det var en artikkel, bare som en rad. Så hvis jeg som programmerer nå, så kunne jeg ha lest ut det der, og splittet det opp og skrevet ut. Så må vi lage en til. Han Per. Og han er så heldig at han har klart å skaffe seg per@gmail.com. Det er imponerende. Han bor i 6411, han nå gitt. Og det der er... Han har en... Klarte å komme på en artikkel som heter Hallo. Og dette er... Hallo. Og så viser det seg, nå skal jeg snart slutte, at han har skrevet en artikkel til han. Han er veldig aktiv, men han er ikke så kreativ, så den heter bare test 2. Ja, skal vi ta taggen? Ja, det er greit. Og sånn kan man fortsette. Det her fungerer relativt greit. Det er enkelt. Det er navnet, det er e-postadressen. Ser dere der, eller? Jeg ser det jo knapt herfra. Det er jo kanskje fordi jeg sitter i feil vinkel. Ulempen med det her, det er når, la oss si at vi har skrevet 1000 artikler da. Ganske aktiv gjeng det her. Og så oppdager han Hans, at han synes den e-postadressen er veldig dårlig. Han vil bytte e-postadresse. Hva skjer da? Hvordan gjør vi det? Hvis du har en tekstfil som ser sånn ut med 1000 linjer, og så bestemmer han seg for at den der adressen der, den er for kryptisk, han vil ha en som heter hans.nordhaug@gmail.com. Han vil at folk skal kontakte ham på den. Hva gjør han da? Yes, på 1000 linjer, eller 978, eller et eller annet. Det er veldig dumt. Hva hvis han bestemmer seg for at den der taggen som heter test, den skal hete noe annet? Kanskje han vil at den skal hete testing? Da blir det det samme som du sier. Du må gå inn, og alle de hvor det står test, så må du bytte ut med testing. I 978 linjer. Hva hvis vi klarer å trekke ut ting som hører sammen her, sånn at vi kan endre det bare en gang? Fordi at hans her, han er jo en person. Så
som vi kan definere en gang, og så kan vi bruke den definisjonen mange ganger når vi har beskrevet innholdet vårt. For hvis vi gjør det, og han har lyst til å endre adresse, da kan vi endre det en plass i stedet for 978. Men det vi skal prøve å gjøre nå, det er altså normalisering, heter det på fint. Vi skal prøve å skille ut ting som hører sammen, sånn at det ikke gjentar seg. Så hva er det som gjentar seg her? Jo, den der biten der er jo den samme som der. Og hvis Hans hadde skrevet av 978 artikler, så hadde den biten her blitt gjentatt og gjentatt 978 ganger. Og umulig å vedlikeholde og bortkaste plass. Så i stedet for så tar jeg den der biten der og trekker det ut i en egen tabell. Og for jeg kunne tatt på et eget ark, men jeg dytter det bare litt lenger ned. Og så sier jeg users over, bare for å si at det der er tabell med brukere. Men da, på linje 3 der, så må det jo være ett eller annet som forteller hvilken bruker som har skrevet det. Og da er det vi bruker en ID, en nøkkel. Så vi må opprette en nøkkel her nede. Og hvorfor ikke bare bruke linjenummeret? Så på rad 1 der i den tabellen, så har vi brukeren Hans. Så da kan vi si fra her oppe at den første der, det ett-tallet forteller hvilken bruker som har skrevet det. Og da kan jeg ta bort der også. Ett-tall der. Og han Per, han kan vi også flytte ned. Og han blir da nummer 2. Og sånn kan vi holde på. Jeg skal gjøre litt til, og så skal jeg gi meg. Skal vi se. Skal vi se. Mistet jeg. Slettet litt for mye. Ja, det må si fra da. Der, sånn. Jeg bare sitter og lurer på om jeg oppdager det. Sånn. Nå begynner det snart å se ut sånn som det faktisk ser ut i en lærebok om databaser. Ja. Og den tabellen her da, den er det naturlig å kalle content, kanskje, kolon. Så går vi ned her, users, UID, name, email, og kanskje address. Og vi som er programmerere, og vi er manisk opptatt av at det skal være line-up, så det faktisk går an å lese hva som står. Ikke sant, IT-studenter? Ok. Nå skjønner dere det at hvis i den content-tabellen, hvis Hans skriver 978 artikler, og han har lyst til å endre navn, så endrer han ikke i 978 linjer, men han endrer bare her. Til Hansemann. Og så blir han veldig sur for det at det liker han ikke blir kalt, men ok. Det her er normalisering. Du skiller ut de tingene som blir gjentatt for å unngå det her. Men det er jo ikke helt perfekt enda. For vi har jo de her taggene også. Og hvis jeg skal endre en test til testing, så har jeg som sagt meg gjør det 978 ganger. Så da gjør vi det samme. Vi oppretter en tabell som heter tags. Og da vet dere allerede nå at det blir en tag ID og name. Og hvilke tagger har vi brukt her oppe? Da må vi se, jo, vi har brukt den første vi brukte, det var test. Den andre vi brukte var molde. Ja, ok da. Den tredje vi brukte var tull. Jeg driver og ser der oppe også den tullet. Og den fjerde vi brukte var hallo. Og da kan jeg gå opp her, og så sier jeg at det er ikke tags, men det er tids. Og det vi har her, det er da, det er en ener, Molde var en toer, tull var en treer, og hallo var en
Firer. Molde, det var en toer. Og Tull, det var tre. Jeg skal ikke ta den siste linja, for det ikke så spennende å se på der. Hvis jeg nå, jeg skal bare ta fullføre, så kan du få spørre. Hvis jeg nå har lyst til å endre navnet på den der test, til testing, i stedet for å gjøre det på 978 linjer i content-tabellen, så går jeg bare ned i tabellen tags, og så sier jeg at navnet på den, det testing, og så er det å skrivefeil, det skal være stor M på Molde, og her skal det være tullebok. Ja. Og så hallo, det var litt teit. Det er jo mye bedre å si hei. Nå kan du... Ja, når du endrer at jeg tar det oppe der, da må du gjøre det på alle tusenlinjene. Det er en fordel at du har gjort det her før. Ja. Men det er veldig godt poeng. Kjempebra. Den her, det designet som jeg gjør når jeg normaliserer og deler opp sånn, det må du gjøre før du begynner å opprette innhold. Hvis du allerede har lagd 1000 artikler, så er på en måte slaget tapt. Da må du... Men hvis du tror du skal lage 10.000 artikler til, så er det jo verdt å gjøre det. Skjønte dere det her? Det her er normalisering. Der holder man på et helt semester. Ja, de gjør litt annet også, men de holder på med databaser hele tiden. Ideen er å ikke gjenta ting, og gjøre det lett å vedlikeholde. Da er det vel på tide å se på Drupal sin database, da. For at den er faktisk litt artig å se på. Hvis dere klikker på den lenka, så kommer dere hit. Hva er brukernavn og passord? Det er den informasjonen som dere la inn i Drupal for lenge siden. Den e-posten som dere fikk helt i begynnelsen av kurset. Men det er det kanskje ikke alle som husker. Jeg husker i alle fall ikke... Altså, han er teststudenten min. Jeg vet at han har brukernavn på databasen som er det samme som studentnummeret. Men passordet, det har jeg ikke sjans til å huske. Hvis dere ikke har tatt vare på e-posten, det har jeg heller ikke gjort, så dum var jeg, da kan dere gå i Falsilla og finne det. Så det her er bare for de som sletter e-post og sånne ting. Den konfigurasjonen her, den ligger i settings PHP. Så vi går inn i HTML-mappa vår, inn i Drupal-mappa, inn i sites, og default, og der husker dere at vi holdt på å styrte med settings PHP når vi installerte, og når vi fylte ut det skjemaet, så ble den filen fylt ut. Så inni der så ligger passordet vårt faktisk. Så vi kan vise og redigere, og så er det å bla nedover her. Enten så kan man gjøre tekstsøk, eller så kan man bla litt, og her står det database, bla bla bla, og så må vi faktisk litt lenger. For den der var den som har kommentert ut. Men her har vi en som ikke har kommentert ut. Database trenger jeg ikke oppi, men username, jo, det var jo brukernavnet mitt. Og passordet var jo faktisk tilfeldig generert. Så det var ikke rart jeg ikke husket det. Kopierte jeg det, og så går jeg tilbake i PHP MyAdmin, og så utfør. Sånn. Sånn ser det ut. Så ser dere i venstremenyen at det er tre databaser. Og det er bare den øverste der, som er den som begynner med IB101, som er Drupal-databasen din. Da kan vi gå inn i den, og nå kommer det... Oi, opps. Litt mange tabeller. Men allikevel, det går an å se på det her uten å gå gæren. Bli gæren. Users, det er bare brukerne på systemet. Klikker du på den... Så ser dere at det er litt lange beskrivelser her, og litt liten oppløsning på skjermen min. Men dere ser bortover her at vi har brukeren admin. Han har et passord som er hasha, og har han e-post der borte. Og han har, sist han logget inn, tidssona mi, og så videre. I tabellen bruker roller. Så ser vi at det er normalisert. Så det står at UID 1, det er bruker 1, han har rolle 3. Og så må du finne hva rolle 3 er et annet sted. Det er, sånn er det bygd opp. Akkurat sånn som jeg i eksempelet mitt
Her hadde at tids hadde et nummer, og at du måtte gå ned hit for å finne ut hva den er. Sånn er det i Drupal. Men det jeg egentlig har tenkt å se på var innholdet vårt. Beklager at jeg roter meg bort. Og innhold er node. Ikke sant? Vi har snakket om noder. Node. Aha. Hvis vi ser her. Litt rann opp sånn. Ok, her er det 1, 2, 3, 7 ting som jeg har skrevet. Det første er node-ID'en. Sånn at jeg kan bruke det, eller der er node-ID'en. 1, 2, så ser du at 3 er den jeg slettet, så da går det til 4, 5, 6, 7, 8. Node-type, 3 artikler, og så den der bilmerke-greia, og sånn side, og så 2 artikler igjen. Det er ikke satt noe språk. Her borte er titelen, artikkel 1, artikkel 2, test av CK-editor, Toyota, tull og nyhet 1, 2. Hvem har skrevet det? Jo, det er admin, som har user ID 1. Akkurat samme som jeg nettopp gjorde i tekstfila. Så står det når den ble opprettet, og så videre. Men ser dere noe rart? Ja, ser dere. Hva er det som er rart? Jeg har titel, jeg har forfatter, jeg har dato. Riktig nok målt i sekunder siden 1970, men det konverterer jo Drupal for oss. Men hva er det som mangler? Hæ? Ja. Ja, det er jo ikke noe innhold her. Det er jo bare en titel. Ja, og det er fordi at kroppen, som den heter da, eller body, er lagret et annet sted, som et felt. Så da må dere scrolle opp. Og her ser du at det kommer mange som heter field, bla bla bla, field, data, body. Aha. Går vi inn her, så ser vi at, ok, det her hørte til en artikkel. Det er knyttet til, så den entity ID der, det er, nå begynner det å bli ganske kryptisk, men det er ikke helt umulig å skjønne enda. Det der er knyttet til artikkel, til node 1, node 2, og node 4 og node 5. Det er de jeg har skrevet noe i, og så ser vi her bortover at verdien her, det var hei, Hans er her, og den andre skrev bare Hans, skikkelig kreativt. Og så er det en hvor jeg har skrevet et bilde, og en annen hvor jeg har skrevet bla bla. Og så ser dere her borte at der har vi en, der er feltet for bilde, og så videre. Så det Drupal gjør, det er at den har en tabell over alle nodene dine, men selve innholdet i noden er skilt ut i felter. Så du har ett felt for kroppen, ett felt for bildet, ett felt for taggene dine, og så videre. Men det går faktisk an da å bla gjennom det her og finne frem. Men det som jeg er mest opptatt av, det er at dere da skal faktisk skjønne at det er en tabell her med alle nodene dine som du har skrevet, og at de her, hver enkelt av de er knyttet til en forfatter, UID, og den peker til users, hvor du har UID-en her nede. Vi ser admin, det er 1, og så videre. Hvis du vil da i det verktøyet her, så kan du skrive SQL, og her ser dere at den allerede har fylt ut 1, og så kan du drive og dra en ting og stå i. Hvis du har lyst, så kan du heller bruke det grensesnittet her, hvor du kan si at en UID skal være lik en verdi, eller navnet, eller et eller annet, og så vil den lage spørringer for deg. Men nå skal jeg stoppe, for jeg hadde lyst til å bare vise displays ut i full fart etterpå. Men det her, ja. Det er litt greit å skjønne det. Det her ligger bak Facebook, det ligger bak alt det dere bruker hele tiden. Så ligger de her databasene og putrer og går. Hverdagen vår er styrt av databaser. Så enkelt er det. Men displays ut, ja. Der har vi en. Dere husker vel at jeg drev å... Ja, det var Dagbladet. Jeg drev å lagde noen bilmerke Toyota, der har vi en. Toyota.
Men det jeg kom på etterpå her, det at jeg glemte å ta med et bilde. Det er naturlig å ta med et bilde. Så det jeg skal gjøre nå, det at jeg skal endre den innholdstypen, så jeg får lagt til et bilde. Og så skal jeg få det her til å vises på en eller annen fin måte. Se der, ja. Wikipedia på plass nummer 3. Ja, sånn. Bla, bla, bla. Hentet fra... Skal vi være flink her. Bare for å få litt tekst. Men bildet glemte jeg å ordne enda. Så jeg ville bare at den der skulle... Nå står det masse fin tekst der. Men bilde, bilde, bilde. Content, structure, content types. Bilmerke, manage fields. Og da skal vi... Kan jeg ta et eksisterende et? Jeg orker ikke konfigurere det, men jeg skal bare ha ett bilde per artikkel. Sånn, og så vil jeg... Ja, det kan godt være nederst. Sånn, la oss gå tilbake til Toyota og legge til et bilde. Det havner nederst her. Skal vi se, var det et fint bilde her da? Skal vi bare ta logoen? Det er greit, det. Så legger vi til den der Toyota. Der har vi den. Save. Det her er artikkelen min. Synes du den ser fin ut? Ja, det var faktisk ikke så ille da, men... Men la oss nå tenke at jeg har lyst til å ha logoen og produksjonsland ved siden av hverandre, helt øverst, i to kolonner, ikke sant? Og så kommer teksten nedenfor. Sånn som det pleier å være på litt sånne flotte nettsider, at du har faktaopplysningen, og så har du et illustrasjonsbilde, og så kommer teksten nedover. Eller hvordan dere har lyst til å gjøre det. La oss se om vi klarer å gjøre det med Drupal, sånn som det er. Content type, bilmerke, manage displays. Og hva er det vi har mulighet til å gjøre i vanlig Drupal? Og det er bare å endre rekkefølgen på det her. Så jeg kan få image opp dit. Og jeg kan si at jeg trenger ikke ha noe label foran. Men jeg kan ikke få de der to produksjonsland og image til å være ved siden av hverandre. Ser du nå at nå har jeg fått logoen øverst, sammen med produksjonsland, men jeg ville ha logoen ved siden av produksjonsland, sånn at de har halve siden hver. Du kan gå inn og bruke CSS og tvinge den der til å hoppe bort, men det er jo ganske vanskelig. Så i stedet for så bruker vi displays ut. Og det tror jeg ikke jeg har installert, men jeg skal se etter. Nei. Så da må vi skaffe oss den. Ja, jeg vet tilfeldigvis at den heter, at den ligger der. Men det er bare å søke etter displays ut, så kommer den opp. Og vi skal nevne på neste forelesning. Og det er 5 minutter igjen. Jeg tror jeg rekker akkurat å sette opp det der sånn som jeg vil. Der har vi en. Ja. Og så vet dere det at vi skulle egentlig gjort det her over HTTPS, men nå tar vi sjansen, siden det er min teststudent. Og som vanlig så husker ikke jeg passordet hans, så...
Enable the newly added modules. Dette har dere gjort mange ganger. Displays ut. Masse rart der som vi kan slå på. Og det er... Åja, vi mangler C-tool, så ja. Sånn er det. Dere har fått med dere det her av og til. Når det står at det står missing med rød her. Da er det faktisk noe som mangler. Og da går det ikke an å huke av de tingene her. Så da må vi se om vi finner C-tools i tillegg. Ja, da, der var det. Så må jeg dessverre kopiere, installere det også. Det var litt kjedelig. Men ok. For jeg hadde jo ikke tenkt til å bruke tida på det, men greit, vekk med det, vekk med det. Og så må vi laste den siden på nytt, ja. Da får jeg vel, den der trenger jeg ikke aktivere, den blir aktivert av seg selv. Displays ut. Og så må jeg ha grensesnittet. Og så er det masse rart som dere kan slå på og leke dere med her. Hvis dere synes det her var kult. Men jeg skal bare slå på akkurat minimal bruk av det. Ja, du skal vel kanskje prøve å... Sånn, ja. Supert. Vi har det bilmerket vårt. Etter at vi har slått på displays ut, så ser dere at det har kommet noe nytt nederst her. Select a layout. Det kommer fra displays ut. Når du aktiverer displays ut, og du går på Manage display for content-typen din, det er akkurat hvor vi var i sted, så kan du velge en layout. De her layoutene, de kommer enten fra malen din, hvis malen støtter displays ut, og så har displays ut en hel haug som standard. Du kan velge at du har en kolonne, to kolonner, fluid, two column stacked. Stacked, det betyr at du har en lang sånn, og så har du to der, og så en lang sånn nederst. Jeg lurer på om jeg skal bruke den. Ja. Du ser du kan ha tre kolonner og fire kolonner og bla bla bla. Men jeg tror jeg tar two column stacked. Da ser det sånn ut. Ja. For da kan jeg ha... På den siden kan jeg ha produksjonsland og bilder på andre siden, og så har jeg kroppen der nede. Ja, og så skjer det der av og til, fordi at vi ikke har slått på rene URL-er. Men vi overlever det. Da går det an å bare gå tilbake til nettsiden, og så gå tilbake hele den lange veien vi var da. Men vi klarer det i alle fall. Content type, bilmerke, manage displays. Ser dere nå, den ble lagret det jeg valgte. Så det er denne layouten her. Og da ser du at vi har fått noen nye områder. Du har fått header, som er den øverste, left og right, og footer. Så hva var det jeg ville? Jo, jeg skulle ha produksjonsland i left, image i right, body nedenfor. Og så ser du at i tillegg så har displayset gitt oss tilgang til en del andre ting. Så author, den dytter jeg opp til header. Og title dytter jeg opp til header. Det er litt dumt å ha titlen borte. Og så lagrer vi. Og så åpner vi opp her. Og så er det vel fortsatt sånn at den der... Er Toyotaen min nederst her da? Nei, for den er ikke en... Det er en side. Jeg har ikke orket å legge den til menyen, så jeg må gå alltid den lange veien der. Ser dere nå? Det er ikke så fantastisk enda, men der har du produksjonsland i den kolonna, og du har logoen i den. Og her oppe så har du den som har skrevet det, og tittelen en gang til. Nå står jo tittelen der, så da ser vi at det var ikke så lurt å ha tittelen der. Kanskje... Det heller hadde vært kjekkere å ha den der forfatterinformasjonen inni den boksen der, eller andre ting. Men poenget er at nå har du et område her oppe,
Og så har du en som går ned der, og en der, og så har du hoveddelen nede. Så det betyr at du kan snurre rundt på alt, sånn som du ønsker. Så hvis du nå synes at det bildet faktisk er finest å ha i hodet, og så vil du ha forfatterinformasjon på høyre sida, og title den vil vi ikke ha likevel. Jeg vet ikke om jeg har lagt inn noen bilder av meg selv, men vi kan kanskje ta med last modified da. Og så kan vi lagre igjen. Ok, da kom bildet helt øverst, produksjonsland på venstre sida, forfatter og sist oppdatert på høyre sida, og så kommer kroppen under. Og det her, det ser jo litt kjedelig ut, men det som dere glemmer nå, det er at i tillegg så kan du bruke stilark til å gi de forskjellige områdene forskjellig farge, du kan gi de rammer rundt, og så videre. Men med DisplaySuite så får du plassert tingene der du vil. Og så bruker du stilark etterpå til å få det til å se ut akkurat sånn som du vil med farge og så videre. Og det her, det verktøyet brukes av de største nettstedene, og det gjør at du kan få ting akkurat sånn som du vil, uten å kunne skrive en linje P og P. Så jeg synes det er veldig, veldig bra, og det er verdt å sette seg ned hvis man bryr seg om det man driver og lager. Og da har jeg pratet 5 minutter over tiden, men jeg er ganske fornøyd likevel.